Susanne Bratteli, Nord-Trøndelag, vær så god. Kjære landsmøte. Før påsk ble jeg misunnelig på dere som bor på Østlandsområdet. Det skjer ikke ofte, men som regel så skjer det på grunn av at dere har finere vær enn oss. Men denne gangen var det på grunn av markaloven. Når Oslomarka skal vernes, skjer det gjennom en egen lov, hvor folkevalgte politikere på Stortinget under stortingsbehandlingen bestemte detaljene rundt vernet. Her hadde lokale interesser og lokale politikere vært i kontakt med og i prosess med stortingspolitikere på Stortinget. Demokrati på sitt beste. For få år siden fikk vi i Nord-Trøndelag landets tredje største nasjonalpark, Blåfjella og Skjækerfjella. Vi opplevde en helt annen verden. Ingen egen lov til behandling hvor vi kunne diskutere med politikere, men et vernevedtak i regjeringen. Byråkrater hos direktorat og fylkesmann kjørte prosess både før og etter vedtaket. Vi snakket aldri med politikere, kun byråkrater. Demokrati på sitt verste. Det samme opplever vi på mange andre områder. Politikere har outsourcet gjennomføringen av politikken. Vi har organisert oss bort ifra viktig innflytelse på politiske saker. Vi opplever gang på gang at rommet for skjønn er stort, og at det brukes godt av byråkrater. Vi oppfatter at byråkraterne opptrer som politikere, ikke folkevalgte politikere. Et annet eksempel er utøvelse av rovviltpolitikken. Her opplever vi som folkevalgte politikere i Distrikts-Norge at det er Direktoratet for naturforvaltning som er motparten. Vi synes de politiske vedtakene, både i partiet og på Stortinget når det gjelder rovviltpolitikk, slettes ikke er så verst. Vi vil også ta vare på rovdyrene. Men vi kjenner ikke igjen den politikken i forvaltningen som føres av direktorat og fylkesmann. En ting er at vi lokalt ikke kjenner igjen politikken, men vi får også den samme meldingen fra stortingspolitikere som har vedtatt denne politikken. Det finnes utallige eksempler på at vi har organisert politikken borti fra politikere, til direktorat, til fylkesmenn, til selskap som Innovasjon Norge, Siva, Enova, Avinor. Nå må vi ta tilbake makta og gi politikken tilbake til politikere. La lokal- og regionalpolitikere få gjennomføringsansvar sammen med storting og regjering. Dette er en viktig del av distriktspolitikken, viktig for arbeidsplasser og livskvalitet. Store områder er vernet, både til lands og til havs. Vi har rovdyr, vi har rigide regler for motorferdsel i utmark. I Nord-Trøndelag fører dette til store begrensninger på hvordan vi som bor der faktisk kan leve av livene våre. Dette er ikke mer enn rett og rimelig at vi får større innflytelse over forvaltningen av disse ordningene. Dagens praktisering av rådyrpolitikken gjør også at den sørsamiske reindriften settes i fare, og dermed den sørsamiske kulturen. Ifølge sørsamepresten har flere unge sørsamer tatt sitt eget liv som følge av dette. Vil vi være ansvarlige for en sånn politikk? Vi må lokalt få muligheten til å finne de løsninger for å sikre den sørsamiske kulturen. By og land, hand i hand. Vi vil bli behandlet på samme måte som dere rundt Oslomarka. Vi må ta politikken tilbake til politikerne. Da er det...